Ja, kjære landsmøte. Arbeiderpartiets distriktsutvalg, de har rest rundt i hele landet og engasjert partimedlemmene våre med gode diskusjoner om distriktspolitikk. Det er et område som er veldig viktig for våre medlemmer og velgere rundt omkring i hele landet. Og utvalget sitt arbeid er mitt hovedinntrykk at det har vært veldig godt mottatt, trigget nye diskusjoner og engasjert oss. Og endringsforslagene som har kommet inn etter debatten har gjort forslagene enda bedre. Og forhåpentligvis er innstilling dere slutter dere til. Vi har lagt oss på en linje hvor vi har behandlet og jobbet inn forslagene fra dere, men samtidig latt utvalget sitt forslag stå så langt som mulig. Det betyr at hovedgrepene står fast. Tilgang til god digital infrastruktur, det er helt avgjørende, både for næringsliv og innbyggere. Framtidsrettet arbeidsplasser basert på ressurser og styrkene til norske distrikter, det er forutsetninger for en vellykket distriktspolitikk. Og foredling av ressursene våre er selve nøkkelen. Det har vært gjennomgangstema så langt i landsmøtet, gode venner. Kunnskap og kompetanse, avgjørende for arbeidsliv og for tjenestetilbudet vi til enhver tid ønsker å gi innbyggerne våre. Og da må det gis tilbud som er god nok over hele landet. Trygge velferdstjenester, nært folk, grunnleggende for bosetting. Og så er det det femte punktet i utvalget som handler om fylkene som kjenner sin lokale næringsstruktur best. Hvor vi ønsker mer beslutningsmyndighet regionalt og en styrking av fylkeskommunene våre. God kapital. Hey, vi er noen medlemmer i den eksklusive klubben som elsker fylkeskommunen. Det er veldig bra. God kapitaltilgang. God kapitaltilgang er kritisk for videreutvikling av næringslivet våre i distriktene. Spesielt gjelder det risikokapital når det er snakk om å løfte store nye industrier. Og her må de statlige virkemidlene få en tydeligere distriktsprofil. Våre endringer legger i veldig liten grad opp til politikkendring fra det opprinnelige dokumentet. I all hovedsak så er det snakk om suppleringer, og her må jeg bare formane salen litt grann. Vi kunne skrive en veldig lang innstilling, og det har vi ikke gjort. Det var et godt dokument, og vi har støttet oss på de prioriteringene som utvalget har gjort, nettopp for å beholde kjernen. Og så, dirigent, har det skjedd en feil. Det har falt ut noen forslag til oversendinger i lista som er lagt ut. Og krysser vi nå veldig fingrene for dette systemet vårt da. Men det dreier seg om forslagene fra Akershus og Trøndelag, og forslag fra Borgen og Søndre Skjeberg Arbeiderlag, deler av forslaget fra Næringspolitisk Forum, som er sendt inn før landsmøtet. Og det er forslag som handler om boligpolitikk. Det er i det hele tatt et stort engasjement for boligpolitikk i vårt parti. Et tema som vi som parti må løfte fram mot neste programprosess. Derfor er det gjort en avgrensning i distriktsdokumentet. Jeg tenker det, kjære dirigenter, at det ikke er så mye poeng at jeg holder en lang tale nå. Cecilie og utvalget har presentert sitt arbeid bredt og godt, så jeg ser det mer som min oppgave å takke komiteen så langt, takke salen for veldig gode forslag og for en god debatt. Og så vil jeg takke utvalget som har vært på reise og som har jobbet for en engasjerende prosess i organisasjonen vår, som har ledet fram til en tydeliggjøring av partiets viktige distriktspolitikk. Så herved er innstillingen lagt fram.